Hei, hjertelig velkommen til en ny video. Dette en sang som jeg skrev nå de siste to timene. Litt under to timer, jeg var bæsja. Det trengte vi ikke å vite. Uansett, dette en sang som består utelukkende av videotitlene til Isabel Eriksen på YouTube. Så, massiv shoutout til Isabel Eriksen. Og ja, jeg tror ikke det så mye mer å si egentlig. Lik og del, abonner. Takk. Stå på skøyter, prøver å lage mat. Jeg tar en IQ-test, sjokkerende resultat. Svaret på rykter, helt ærlig, jeg bader i iskaldt vann. Jeg svarer på det alle lurer på, forteller om min første gang. Han hater meg, jeg full. Han hater meg, jeg full. Det ble nesten slutt, en annen gutt i senga mi. Jeg måtte akutt på legevakten, dette skjedde. Hils på min nye kjæreste Erika, sminker Erik som jente. Skal farge håret til Erik Rosa, skal bli TikTok-star. Erik ekkel, pluss for min egen hest, oh my god. Men han hater meg, jeg full. Han hater meg, jeg full. Åh, det ble nesten slutt, en annen gutt i senga mi. Jeg utro, så prøv å ikke le. Dette her skulle dere egentlig ikke se. Jeg svarer på det alle lurer på. Mats Hansen, drama og innspilling hos NRK. Jeg spiser en krabbe, sover ute hele natta. Jeg fant en død mann i masse blod på gata. Jeg har blitt mamma, pappa får oss til å gråte. Det ble nesten slutt, kommer jeg til å overleve? For han hater meg, jeg full. Han hater meg, jeg full. Åh, det ble nesten slutt, en annen gutt i senga hater meg. Jeg full. Han hater meg, jeg full. Vokser under livet og en morsom vlogg. Like og subscribe. Takk for maten.